I Kulturdrikk legger vi ut på eventyr etter de deiligste dråpene verden har å by på. Vin, brygg, ildvann og alt annet som er verdt å leske gan med. Wow! Fantastisk, hæ? Se så vakkert. Her nede har du Velen, der er Grach, og rett rundt hjørnet så har du Barncastle Kys. Her er det historie på elvebredden overalt, Finn Erik. Det er så bra. Hvis ikke dette blir en klassisk kulturepisode, så forstår jeg ingenting. Jon Kåre har altså gledet seg sånn de siste 14 dagene at han har ikke fått sove. Nei, jeg har det. Jeg elsker Tyskland. Jeg elsker tysk vin. Det er fantastisk. Men så har du tatt med deg... Jeg har tatt med meg noe godt så vi kan åpne episoden med. Jeg har vært på Polet og handlet Black Tower, en av de mest solgte Rieslingene i Norge. Skal vi kose oss? Bestemor sa at hvis du ikke har noe godt å si, så skal du ikke si noen ting. Nei, jeg synes du er fæl. Dette blir helt nydelig. Hva er problemet med den her da? Men du kan smake på det, så kan du se hva du sier du. På Polet så... Hva forventer du, som ikke har drukket så mye Riesling? Hva forventer du å få her nå? Jeg forventer at en vin som selger så mye på Polet må smake godt. Ja. Ja. Fysj. Men vet du hva? Her er litt av kjernen til mitt problem med Riesling. Den her syra, det blir alt for ubalansert. Det snurper seg i halsen på meg. Det er ment litt klissent. Riesling-druer gjort på sitt beste er helt fantastisk. En av verdens aller beste hvitvinsdruer. Og lager nydelige, komplekse viner. Både enkle, gode, lettdrikkelige og de mer store, svære vinene. Men jeg tror ikke jeg er alene med å synes at tysk vin kan være litt vanskelig og komplisert. Masse rare etiketter og litt sånn vanskelig å forstå seg på. Men når du lærer det, så er det faktisk det letteste i verden. Du kan lære så utrolig mye ut av en tysk etikett. For alt står der. Tyskerne vet du, de har ting på stell. Hvis det er noe de har, så er det akkurat det. Men de har et dårlig rykte, og ryktet kommer fra veldig dårlige viner de lagde på 60-, 70-tallet og 80-tallet. Så det må vi gjøre noe med. Vi må bygge opp ryktet til tysk vin igjen. Ja, for på Polet sa de at tysk Riesling har et omdømmeproblem. Ja, og det er uforståelig. Hvis du nå kan guide meg og seerne, og vise hvor bra Riesling kan være, og så har jeg et sideprosjekt. Kan vi finne ut hva mat som passer til Riesling? Riesling er fantastiske matvin, så det kommer til å bli dritgøy. Ok, vi tar det med oss, eller? Sikkert noen som har lyst til å drikke her. I denne episoden skal vi altså ta for oss en av verdens mest kjente hvitvinsdruer, nemlig Rieslingen. Vi skal besøke 3 produsenter i de mest kjente vinområdene i Tyskland, som er Pfalz, Rheingau og Mosel. Som med så mange andre plasser, så er det romerne som har skylda, eller æren, alt etter hvordan du ser det, for at vi har en vinkultur her i Tyskland. Dette er Trier, Tysklands eldste by. Og den ble erobret av romerne i det første århundret før Kristus. Og da tok de med seg sin vinkultur til området her og plantet vinranker opp langs Moselelva som går nordover herfra. Og samtidig så bygde de vinpresser langs med elva. Her preste de jusen, og så ble jusen fraktet ned langs elva til Trier, hvor jusen ble vinifisert. Og så ble vinen distribuert blant soldatene som var her. Soldatene fikk ikke lønn i penger, de fikk vin, korn og olivenolje. Men de fikk mer enn hva de selv kunne bruke, og dermed ble de oppfordret til å gå ut blant de lokale for å bytte med dem. Og sånt spredde romerne sin kultur til områdene som de selv erobret. Ganske smarte disse romerne. Etter romerne var det noen andre gode gamle kjenninger av oss her i kultur som tok over tysk vinproduksjon, nemlig kristne.
Munker etablerte abbed og klostre rundt omkring på vest for Rhinen i hvert fall, der de fortsatte vinproduksjonen. Vi kjenner i Norge kloster Eberbark som holdt på i over 1000 år. Og dette heter Johannesberg, for rett bak her så står det en basilika som er bygd til ære for Jon Døperen. Og her har de da lagt vin i over 1000 år. Og bak basilikaen ligger det et slott, og det heter Schloss Johannesberg, som er en av de mest berømte vinprodusentene i hele Tyskland. Berg Johannesberg er viktig for en annen grunn også i tysk vinhistorie. For i 1775 så ventet vinbøndene her på å få lov til å plukke druene. De ventet på et brev fra erkebiskopen i Fuda, og det skal være 2 grunner til at dette brevet ikke kom fram. Ene grunnen var at erkebiskopen han var ute og jakta, og ble 2 uker forsinket med å signere det. Andre, og den som jeg synes er kulest, det var at landeveisrøvere stoppte budbringeren og oppholdt han i 2 uker, og det var derfor han ble forsinket. Men forsinket ble han i hvert fall. Og innen han kom, og de skulle begynne å plukke druene, så viste det seg at det hadde kommet en edelråte, botrytis, som det så godt heter, i druene. Så eieren, erkebiskopen, han trodde jo at vindruene de var ødelagte, så han ga de rett og slett til bøndene. Bøndene tenkte at vi får bare lage det ut av det, så ser vi hva det som skjer. 1 år etterpå smakte de på vinen, og den var knallgod. Og da fant de ut at dette må vi jo fortsette med. Så da fikk det betegnelsen spetlese, som rett og slett betyr late harvest på engelsk, eller sein innhøsting på norsk. Og dermed ble det som i dag er det tyske predikatsystemet født. Vi skal komme tilbake til det tyske predikatsystemet om litt. I dag tenker vi på tyske viner som billige og gode kvalitetsviner. Men det var ikke alltid sånn at tyske viner var billige. For i gamle dager, for 150-100 år siden, så var tyske viner noe av det mest eksklusive du kunne få i hele verden. Jeg har funnet frem til i prislister fra Berry Brothers & Rudd, en vinbutikk i London som har holdt det gående siden 1697. Og i 1896 så hadde de prislista her, og da var en vin fra Hockheim i Rydesheim, kostet 200 pund. Mens da de vinene som er dyrest i verden i dag, nemlig de fra Bordeaux, en Lafite, kostet 140 pund, mens den absolutt dyreste vinen i dag, Romanée Conti, den kostet 150 pund. Så en tyske vin fra Rydesheim var altså 50-60 pund dyrere enn de vinene som er verdens dyreste i dag. Så det viser at tyske viner på slutten av 1800, helt frem til første verdenskrig, var de mest eksklusive i hele verden. 2 verdenskriger gjorde ikke akkurat så mye godt for omdømmet til tyskerne og tyske produkter, og det gjaldt også tysk vin. Før 2. verdenskrig hadde England vært det viktigste markedet for tyske viner, og etter 2. verdenskrig ville ikke engelskmenn ha noen ting med det tyske å gjøre. Og da ble gode råd dyre for tyske vinmakere. De sluttet å fokusere på kvalitet, som de alltid hadde gjort, og på slutten av 60-, 70- og 80-tallet lagde de i stedet for i store kvanta en søtladen, klissete, billige hvitvin, som nok dessverre fremdeles er den vinen som vi forbinder med Tyskland i dag. Siden vårt hårete mål er å bygge opp ryktet til tysk hvitvin igjen, har vi valgt oss ut 3 forskjellige produsenter i de 3 viktigste vinområdene i Tyskland. Og vi startet hos en som burde være kjent for de fleste nordmenn, Dr. Lawson i Moseldal. How did you get started in the wine business? Well, it's a family business. The winery is 200 years in the family, you know? I personally studied archaeology, yeah? But as an archaeologist here in Germany, it's very, very difficult to get a job. You know, you rather get the chance is taxi driver or social welfare, you know? And then my brothers and sisters always said, you better take the winery, you know, that we don't have to support you, you know? Det første som slår oss i Moseldalen er de stupbratte åsidene der det vokser Riesling-druer. Her er selv den mest utilgjengelige fjellskrent kledd i vinstokker. What a fantastic, spectacular place we are in. Yes. What is this? This is one of the most spectacular vineyards in the Mosel, in the middle Mosel. It is we call it the Prelad vineyard, the Erdener Prelad. The village of Erden is over there. The vineyards are all on the other side here. And it's the Prelad vineyard. It's one of the most smallest and most spectacular vineyards
because you see these massive cliffs here, you know, and this whole vineyard is like an amphitheater surrounded by these cliffs, you know, and that makes a very special microclimate. For at en vindrue skal bli best mulig, er den avhengig av flere ting. Riktig mengde sollys, temperatur, godt jordsmonn og motstand, for å nevne noe. For som det meste i livet gir litt motstand god karakter. Vindruer som vokser i bratte skråninger er derfor som oftest bedre enn de som vokser på flatmark. Vindruen her i Moseldalen har det derfor som plommen i egget. Nå er vi altså her i Erdner Treppchen, og det er helt utrolig bratt. Så vidt jeg tør å gå ned her, altså det er som å stå på toppen av en hoppbakke. Og her har du altså en sånn spesialbygd traktor som går mellom rankene her på denne vinmarka til låsen for å klippe og gjøre i stand mellom rankene. Og på en halvtime klarer han å gjøre det de brukte en hel dag. 10 arbeidere brukte en hel dag på før i tida. Så her har altså teknologien virkelig tatt kvantesteg. Når vindruen har de beste vekstforholdene, er man selvsagt også avhengig av gode vinbønder som kan foredle dråpene til den beste vinen. Og den beste tyske rieslingen har man kalt opp etter det franske vinsystemet. The dry wines from the Grand Cru vineyards they call GG, which means Großes Gewächs. Großes Gewächs is the direct translation of the French name Grand Cru. But you can also use the English name, which is great growth, you know? Great growth or GG, Großes Gewächs, is only the shortening of Grand Cru in German. Så er man på jakt etter en tørr tysk riesling i toppklassen, må man se etter benevnelsen GG eller Große Gewächs. Som Jon Kåre nevnte tidligere, finnes det et system for klassifisering av viner i Tyskland. Predikatsystemet. Og det er her tyske viner virkelig blir spennende. We have a system, a quality system, which we call predicate system, which is based on the natural sugar ripeness of the grapes. You know, in France and Burgundy, we have a system which is based on the vineyard, you know. If you have a Grand Cru vineyard, you're always allowed to do a Grand Cru wine out of the Grand Cru vineyard. That is different with us, you know. We say if the grapes, you know, are very low in sugar, you know, then it has a lower predicate or lower quality level. If the grapes are much riper, more sugar ripe, you know, very sweet, then it has a higher predicate. Predikatsystemet klassifiserer altså druen inn i 6 kategorier basert på hvor søt de er. Denne utvelgelsen starter allerede i vinmarka, der plukkerne sorterer druen i ulike bøtter. Noen av druene har fått det man kaller for edelråte. Dette er en smaksløs og ufarlig sopp som perforerer skallet på druen. Noe av væska siver ut, og det som blir igjen en konsentrert og søt nektar. What are the predicate levels which we have, you know? The first predicate we have is the cabinet, you know? And cabinet are basically the grapes which we pick earliest. That means in the very beginning of the harvest, and everybody knows it from his own garden, you know, if you have strawberries or, raspberries, apples or whatever, you know, if you pick them very early, they're still a little bit sour, you know, they're not very sweet and not very aromatic, you know. Kabinetten er som å ta et bet av et friskt grønt eple, syrligt, men samtidig søtt. Then if it gets riper, then we go into Spätlese. Spätlese means later harvested. And later harvested means you have a little bit more hang time with the grapes, you leave them longer on the vine. The same if you leave the strawberries on the bush. 4, 5, 10 days longer, they are more red, more sweet and more aromatic. But it still has a lot of the acidity, right? Yes, it still has nice acidity. Og det er dette som gjør tysk riesling så unik. For i druen ligger det en naturlig syrlighet. Denne gir balanse til den søte nektaren, og vinene fremstår som frisk og delikat, kontra klissat og søt. Dette var godt. Oh my god, this was good. Når du kommer over i Auslese, så kommer du mer over i desserter. Now the next wine is called Beerenauslese. I predikatsystemet regner vi kabinett og spätlese som vanlige hvitviner. De neste 4 er det vi kaller for dessertviner, søt, men fortsatt med denne unike syra som gir balanse i regnskapet. Og helt på toppen finner vi Trockenbeerenauslese, selve kronjuvelen i tysk vin.
You pick only the single berries out, which are completely dry shriveled. If you take them in your hand and you press, there's not a drop coming out. You need 6 bar pressure before the first drop is coming out. It's so concentrated because there's only per berry 1 or 2 or 3 drops left, you know? Look, this is elixir, nectar, you know? Wow, herregud. That's liquid confession. Jeg tror du bare skal holde deg bak kamera, Finn Erik. Det altså så... Det er litt viskøst, så det er liksom litt tjukkere enn hva du ville vanligvis forvente av en vin. Det er nesten som at du har blandet ut honning og vin, bare det er mye mer elegant, mye delikat. Syra er fremdeles til stede, så den balanserer ut den fantastiske sødmen. Men sødmen får ta litt over. Nå er du på dessert, og this is just fantastic. Yeah, 6% alcohol only, you know? 100 flasker, små. Well, it's only 99. En Trockenbeeren Auslese kan være ekstremt vanskelig å få tak i, siden produksjonen er forsvinnende liten. Men skulle du komme over ei flaske, ja, så er det bare å investere i et minne for livet. Helt fantastisk å ha fått vært i Moseldalen. Men sånn som jeg skjønte, så er tysk Riesling mer enn bare Moseldalen. Ja, mye mer. Og vi skal videre til Pfalz. Ja. Og Pfalz, der kommer vi til å se at det er en ganske stor forskjell på landskapet i forhold til hvordan det er her. Spennende hvordan det har noe å si for smaken. Ja, det skal vi se. Da har vi forflyttet oss 150 kilometer lenger sør til Pfalz, et annet stort vinområde her i Tyskland. Og vi skal besøke Villa Wolf og en unge, oppadkommende vinmaker her. Welcome to the Pfalz. Yes, it's Happy to have you here. Yeah, nice weather. Yeah. I'm from Bergen, so this feels like home. What can we expect now that we are on the Pfalz? What kind of wines will we get here? Right, so we're about 150 kilometers from the from the Mosel, where you went, and this distance really makes a difference in terms of climate and soil. So you had the slate, the Schiefer in the Mosel region, and here we have in the Middle Heart more of a sandstone base of soil, which really gives a completely different texture to the wines. Mens det i Moseldalen var dramatisk terreng med drueplanter i bratte skråninger og et klima påvirket av elva, er det her i Pfalz helt annerledes. Her vokser drueren på store slette i et varmere og mer stabilt klima, og dette påvirker direkte smaken av vinene. So in general, you could say that the Mosel Riesling is very precise, very structured acidity, very straightforward. And in general, the Pfalz wine would be a little bit broader, a little bit rounder, a little bit more richer, possibly because of the higher sunshine hours that we have here in this region. Villa Wolf er en nydelig vingård med dype røtter her i Pfalz-regionen. Grunnlagt i 1756 har de gjennom 2 århundrer levert kvalitetsvin fra området. Men på slutten av 90-tallet slet gården med dårlig styring og mangel på ambisjon, og vinene ble deretter. I 2011 tok så Sumi styringa med en klar visjon om å ta vingården tilbake til gamle høyder. We're standing here in a very special vineyard because it's pure limestone soil basically. So all these white stones that you have here, everything, so underneath this much dirt basically it's all rock solid limestone soil. And that's really the speciality of the Wachenheimer Belz, and which gives it a very unique character to the wine. For us, it's very important that the wine has a certain longevity, so we want our wines to be able to age. So careful handling of the wine from the juice stage on. Hjemme i Norge brukes Riesling mye til lett mat som sushi og krydra retter fra Østen. Det tyske kjøkkenet er alt annet enn lett, rustikt, kjøtttungt og med stor fokus på pølse. Så hvordan klarer så den lokale vin seg mot det lokale kjøkkenet?
So the Riesling pairs very well with food. You have a very sharp young Riesling that fits better with fresher food. And then you have the very rich aged Rieslings that will go more with stronger flavors as well. So you have the heavier foods, and it doesn't necessarily have to be a red in any case. It can be, for example, an aged richer Riesling in that case as well. Hvitvin og kjøtt er en uvanlig kombinasjon som sjelden fungerer. Kjøttretter har kraftige smaker og ofte mye fett, som overkjører de delikate smakene i en hvitvin. Men igjen viser Riesling-druen unike egenskaper. Den naturlige syrligheten vil, i kombinasjon med lagring, kunne produsere hvitviner som passer meget bra med selv de tøffeste kjøttrettene. Noe få hvitviner i verden vil kunne følge opp. Vel verdt å merke seg neste gang du vil overraske middagsgjestene med noe nytt. Oh, that is a complex wine. The first thing that struck me was some kind of pork. Some porky dish. Yeah. We had some at the restaurant yesterday with like a honey thyme sauce. So I think this has the weight to handle a lot. This is a long way from the Black Tower we started with. Very long way. Fra Fals og Villa Wolf setter vi kursen nordover til det tredje og siste vinområdet på vår Riesling-reise, nemlig Rheingau. Her skal vi møte familien Kühn, som driver biodynamisk vinproduksjon på aller høyeste nivå. The history of our estate goes back about 11 generations. The first Kühn, which was named Jacobus Kühn, started making wine here in Österreich. My father took over the winery and the charge in the late 70s at a quite young age. Familien Kühn etablerte denne vingården helt tilbake i 1703, og i dag er det Peter og hans forlovede som har hovedansvaret. Og hele veien har det vært kjærligheten til Riesling som har drevet familien. The special about Riesling first is that it's a very terroir-driven grape, so it has a quite long time of vegetation, so the ripening process is slow, and during this time it will pick up a lot of character. I vinene fra Moseldalen og Fals kunne vi smake distinkte forskjeller som igjen kom fra ulikt jordsmonn og vekstforhold. Så hvordan slår dette seg ut for Rieslingene fra Rheingau? What kind of characteristics does this fantastic landscape give to the wine? Well, exposition, air flowing, protection from the mountains in the back. Of course, the river in the center of the valley is also a huge moderator of climate because it will move a lot of air. That is great. Okay. I tillegg driver familien biodynamisk landbruk. Well, biodynamic is actually not so much different from organic farming. So using compost for the nutrient or vitality supply of your soils is pretty much organic. The biodynamic aspect is coming into play because we use certain preparations that you could also see as certain tools that we are given. Disse redskapene som Peter snakker om er ulike naturpreparater som de sprer rundt i vinåkrene. På toppen av dette er det et astrologisk aspekt der månefasene spiller inn. Men viktigst av alt er å være i kontakt med naturen og det som gror. The viticulture, I would say, is in first hand should be a gardener. It's like simply put when you have a plant in your living room and you care for it and you have a connection with it, you touch it, you care for it. It will prosper, it will give that love back to you. And if you don't care for it and you just once a day you put a little bit of water on it or even you can program your smart home to put a little bit of water, then of course it will grow, but it will not shine, it will have no luminosity. Det er ingen som jobber hardere i vinmarka enn biodynamiske vinbønder. Og vinene deres er ofte av en helt fantastisk kvalitet. Eller hva sier du, Jon Kåre? Det lukter helt spektakulært. Dette var delikate saker, altså. Utrolig godt, altså. It's fantastic. Oh, this was very good. Denne her var virkelig god, altså. I mean, jeez. Oh, the intensity. Holy moly. This is special. Det er godt, altså. Well done. Thank you. Nok et vineventyr er ved veis ende. Dette her har vært
helt utrolig. Ja, det har det. Og jeg var jo en stor fan fra begynnelsen av. Så jeg tenkte jeg skulle spørre deg, da, som egentlig ikke var den store Riesling-fantasten. Hva er dine inntrykk? Vet du hva, dette har vært en fantastisk reise. Og jeg har liksom virkelig fått øynene opp for hva Riesling kan være. Jeg synes det var veldig vanskelig før jeg dro ned hit å på en måte forstå Riesling. Ja, du kan spørre på Pol og alt mulig sånt, men på en måte å få vært her, eller nå for serene hjemme, fått sett dette her, har gjort enormt mye. Og jeg er blåst av banen. Men du, hva skal folk spise til da? Altså det vi hadde mistanke om, og som vi fikk bekreftet, er at Riesling er strålende med kryddermat fra Østen. Men det som har overrasket mest er kanskje at de store Rieslingene, de takler til og med store kjøttretter. Ja, det er helt sant. Og hvorfor det? Ja, det er jo den syre og selvfølgelig den strukturen. Jeg er frelst. Drikk Riesling, spol tilbake episoden, ta notater, se på nytt. Her er det en fest å være. Ja. Ikke mer å si. Beundrer utsikten. Takk for følget. Takk for følget. Ja. Rett ned. Ja, virkelig.